Jeg har kjempestore forventninger til årets sommersesong. Vi er like godt innboket som i fjor, men tar atskillig høyere pris. Vi går i en høysesong der det er i snitt et halvt menneske mer per rom enn det er ellers i året med forretningsreisende. Og det krever jo ekstra ressurser ved frokost og renhold spesielt. Våre gjester kommer hovedsakelig nå fra Amerika, Europa og deler av Asia. Og med det ønsker alle en riktig fin sommer.